stikkrenner har stor betydning for landbruksveienes levetid. Antall, plassering, dimensjonering og fundamentering er viktige faktorer for å forebygge skader, som i ytterste konsekvens kan føre til skred og flom. Svært ofte skyldes disse skadene mangler ved legging, forsømt ettersyn og vedlikehold, eller rett og slett for få eller for små stikkrenner i forhold til vannmengde. Dette kan for veieier få store økonomiske konsekvenser. I forkant av et veiprosjekt må det planlegges hvor mange stikkrenner det er behov for, dimensjonering og hvor de skal plasseres. Ved opprusting av eksisterende vei må det også gjøres en grundig vurdering av hvilke stikkrenner som skal skiftes ut. Byggeforskriftene i håndboka Normale for landbruksveier må brukes i planleggings- og byggefasen. Vannføringen må beregnes i større bekker. Valg av byggmateriale ved nedlegging av en stikkrenne må planlegges på forhånd. Her kan man se steiner som er tiltenkt brukt som mur rundt innløpet av røret. Det er viktig å tenke over hvor vannet skal renne etter at det har passert igjennom stikkrenna. Bruk helst naturlige søkk eller eksisterende bekkeløp. Det er alltid smart å grave ferdig utløpsveien til vannet før det dukker opp. Grøfta bør ha minst 3-7% helling. Underlaget må være komprimert og bør ha en liten kuv dersom det er fare for setninger i underlaget under røret. Røret må plasseres riktig i forhold til planlagte fyllingsskråninger og vannføring. Dersom vannet får stor fart i veigrøfta, bør stikkrenna legges i skrå vinkel på veibanen. Det er viktig at stikkrenna er lang nok, slik at veibredden ikke reduseres. Omfyllingsmassene skal være av grusblandet, telefritt materiale med maksimum steinstørrelse i henhold til rørets spesifikasjoner. I dette tilfellet brukes knuste masser. Før komprimering er det smart å bruke en stikkspade for å få stappet omfyllingsmassene under røret. Det er viktig å passe på at røret ikke flyter opp når dette utføres. Så legges massene symmetrisk ut i jevne lag. I Hedmark og store deler av Oppland finner man ofte gode stedegne veimasser. Brukes stedegne masser som vist her, må de være av god kvalitet, slik at det ikke blir setninger og telefare i og rundt røret. Steiner og spisse gjenstander må sorteres vekk fra røret. Det er også her lurt å ha med en hjelpende hånd i grøfta for manuell håndtering av steiner og komprimering inntil røret. Komprimering av massene som legges rundt røret er veldig viktig. Dette kan gjøres på flere måter, men det beste og tryggeste er å bruke en vibroplate som vist her. Man er da avhengig av bistand i grøfta for at dette skal gå litt radig. Det er også viktig at man ikke legger for tykt lag før man komprimerer. Det er mulig å komprimere rundt røret med selve gravemaskinen, men det kan oppstå deformasjoner dersom man trykker for hardt, så denne metoden krever stor presisjon av maskinfører. Det bør være minst 30 cm overdekning over røret før man pakker med maskinen. For å unngå deformering av røret når tunge kjøretøy passerer stikkrenna, må det være minst 50 cm overdekning ferdig komprimert, målt midt i veien. En såkalt sandfangerkum må etableres foran innløpet til stikkrenna. Størrelsen på kummen avhenger av hvor mye løsmasser som finnes i grøfta. De 2-3 første årene etter at stikkrenna er lagt, må sandfangerkummen sjekkes og eventuelt tømmes for finstoff. Rundt inn- og utløp er det smart å mure opp med stein, da denne stabiliserer fyllingene rundt røret. I tillegg har det en positiv effekt på vanngjennomstrømningen ved røråpningen. Legge stikkrennene på rett måte, det vil si rett antall, rett dimensjon og plassering, har veien de beste forutsetninger for å tåle klimatiske og fysiske påkjenninger. Dette forutsetter jevnlig ettersyn og vedlikehold, slik at vannet kan strømme fritt gjennom røret året igjennom.